President, forsvarsministeren uttalte under debatten om langtidsplanen for forsvaret i salen forrige uke, blant annet, og jeg siterer, «Og jeg kry over at i et så stort omstillingsarbeid som på Andøya, er vi altså 4 år for endringer skjer, ingen med omstillingsorganisasjon og finansieringer.» President, jeg understreker vel at egentlig at ordet kry om regjeringen sitt arbeid med Andøya er egentlig et hån både mot forsvaret, overvåkningsmiljøet og lokalsamfunnet på Andøya. Videre så sa jo statsråden det at han var jevnlig i kontakt med ordføreren. Arealbruken er fortsatt uavklart etter 4 år, og regjeringen har jo på ingen måte følt opp den sin egen flertall med FRP og Arbeiderpartiet i omstillingsarbeidet i saken. I Bladet Vesterålen i dag så kan vi altså lese at ordføreren ikke kjenner seg igjen i det bildet som om forsvarsministeren tegner av jevnlig kontakt. Han opplyser om 2 ganger. Regelmessig president kan bety så mangt, men neppe 2. Statsråden har jo kanskje forståelse av forsvarssjefens ønske om areal er krevende for omstillingsarbeidet. Når vil forsvarsministeren avklare fremtidig arealbruk av Andøya flystasjon? Statsråd Bakke Jensen. Ja, president, her må jeg få lov å gjenta meg selv. Jo, jeg er veldig fornøyd, kry, over at det er så stor endring. Jeg kommer, president, fra et lite fiskevær. Der er vi vant til at 250 arbeidsplasser det ryker ut i løpet av 3 måneder, rett og slett. For at det blir billigere å skjære filet i Kina enn det å skjære filet i Båtsfjord. At vi er inne i Andøya med et omstillingsprogram og finansiering 4 år før en stor endring skjer, det er jeg veldig fornøyd med som politiker, president. Så registrerer jeg at ordføreren i avisa uttalte seg at han ikke kunne kjenne seg igjen i min omtale av kontakt. Jo, vi har hatt kontakt. Vi har hatt. Så hvis ordføreren mener at 3 ganger er det som skaper regelmessighet, så beklager jeg, president. Men vi har altså en enighet om at hvis det dukker opp hindringer som stopper omstillingsarbeidet, så skal han ta kontakt umiddelbart. Det har han ikke gjort. Vi jobber med arealproblematikken der. Det er klokt, også for de videre prosjektene på Andøya, at vi kan se om er det mulig å ha sambruk av arealer og infrastruktur. Som sagt, krise og krig kan det være aktuelt å bruke Andøya. Da kan det være lurt at noen har brukt infrastruktur gjennom den fredelige perioden, så står det klart til det andre. Det kan være kosteffektivt og bra. Nordlund? Ja, takk, president. Jeg registrerer at statsråden ikke ønsker å svare på spørsmålene som blir stilt om denne saken her, og det skjønner jeg fordi at det er jo tydeligvis ubehagelig både for forsvarsministeren, regjeringen og deres flertallspartnere. Når det er sånn at man ønsker å opprette en privat virksomhet på et areal, så ønsker man jo selvfølgelig å ha avklaring om arealet kan brukes til det. Og det er jo nettopp det mitt spørsmål var. Kan statsråden si noe om når eventuelt avklaring av areal kommer, sånn at private investorer kan ta en kalkulert risiko for om de i hele tatt får tilgang på arealet eller ikke? Jeg visste jo også til at forsvarssjefen har en annen formening av arealet enn det som regjeringen så langt har lagt til grunn. Og her er også registrert at statsråden har sagt i media at man ønsker å gå videre med det arbeidet på bakgrunn av det forsvarssjefen har foreslått, men at det nødvendigvis ikke blir sånn. Så jeg gjentar spørsmålet, president. Når kan kommunen forvente at statsråden kommer i avklaring av arealbruket? Statsråd Bakke Jensen. President, dette er også et godt eksempel på hvor viktig det er at vi følger de prosessene. Forsvarssjefen har fått lov å sagt sitt. Vi gjør vurdering der vi også ser på andre hensyn. Her bruker vi altså pyramiden som vi skal bruke den. Samtidig så er jeg klar over at her er det press for å få gjennomført næringsprosjekter på Andøy. Derfor har jeg sagt til ordføreren, dukker det opp et hinder, så tar du kontakt umiddelbart. Det er også viktig informasjon når vi skal gjøre vurderingen på hva som kan være en god løsning for arealene fremover. Den saken ligger på mitt kontor. Vi kommer til å gi en avklaring ganske så raskt. Men president, jeg har altså ikke fått ett eneste signal fra omstillingsstyret eller fra ordføreren på Andøya om at det er noen prosjekter som henger på grunn av sin rettighet i Forsvarsdepartementet.